eksempelet så skal vi løse en fjerdegradsligning ved substitusjon. Det er verdt å merke seg at man ikke kan løse alle fjerdegradsligninger med substitusjon, men man kan løse noen spesielle tilfeller av fjerdegradsligninger. Det vi vil starte med da, det er først å skrive x i fjerde på en annen måte. Vi kan skrive x i fjerde som x i andre, opphøyd i andre. Og det vi har brukt da, det er en potensregel. Og den er som følger: a opphøyd i n ganger med m er det samme som a opphøyd i n opphøyd i m. X i fjerde kan vi skrive som x opphøyd i 2 ganger 2. Og da kan vi bruke potensregelen og skrive dette som x i andre opphøyd i andre. Så det er altså det vi har gjort her borte. Resten av denne ligningen skriver vi sånn som den står. Minus x i andre minus 6 er lik 0. Nå ser dere at vi har x i andre 2 plasser her. Her og her. Nå vil vi bruke substitusjon, og da skriver vi at vi antar at u er lik x i andre. Det vi vil gjøre nå, det er å bytte ut x i andre her og her med u. Og da får vi u i andre minus, i stedet for x i andre skriver vi u, minus 6 er lik 0. Det dere ser her nå, det er en andregradsligning hvor u er ukjent. Og andregradsligninger, det har vi lært å løse. Da bruker vi ABC-formelen. Med a lik, a er det tallet som står foran u i andre, og det er lik 1. B er lik, det er det tallet som står foran u, så det er minus 1. Og C er lik minus 6. Det vi må huske nå, her er det ikke x som er ukjent, men det er u. Så når vi bruker ABC-formelen for å løse dette, så skriver vi at u er lik. Nå jukser jeg litt, fordi at vi kan jo ABC-formelen, så vi setter bare rett inn. Sånn. Da er vi kommet så langt, og vi finner 2 løsninger for u. Den ene løsningen er 1 pluss 5, altså 6 delt på 2, som er 3. Og u er lik 1 minus 5, det er minus 4 delt på 2, som er lik minus 2. La oss skrive det opp en gang til. Enten så er u lik 3, eller så er u lik minus 2. Nå må vi se tilbake på oppgaven vår. Oppgaven vår er å løse denne ligningen, og her er det ikke u som er ukjent, men det er x. Det betyr at i stedet for u, så har vi lyst til å bytte tilbake til å skrive x i andre i stedet for u. Så i stedet for u lik 3, så skriver vi x i andre er lik 3, og da kan vi løse for x. Vi tar kvadratroten på begge sider, og vi vet at vi da får at x må være lik pluss minus kvadratroten av 3. Og så gjør vi det samme her borte. I stedet for u, så skriver vi x i andre er lik minus 2. Så tar vi kvadratroten på begge sider. Vi får at x er lik pluss minus kvadratroten av minus 2. Men vi kan ikke ta kvadratroten av negative tall, så dette som vi får her borte, det er ingen reell løsning. Så de eneste løsningene som vi har i dette tilfellet her, det er at x er lik minus
kvadratroten av 3, eller at x er lik kvadratroten av 3.